God dagen alle sammen. I dag så har jeg med meg Anita Hermansen fra politiet, Trond Bratland, smittekongen, holdt jeg på å si, smittesjefen, og Kari Henriksen fra oppvekst og utdanning. Nå er det pinsehelg. Vi går mot pins. Godt vær i slutten av pinsen, søndag og mandag. Det ser vi frem til. Og når det er lang helg, så er det jo enda mer savn til det her, det å være lamme hverandre. Og det kommer vi til å gjøre mer av fremover. For nå, senere i dag, så vil regjeringen med stor sannsynlighet legge opp til at utelivsbransjen åpner opp mer eller mindre for fullt. Det gjør at vi er nødt til å være påpasselig. Derfor har jeg, og Anita kommer tilbake litt senere med å si litt rundt det. Vi vil ha veiledere sammen med politiet, der vi skal ut på restaurantene, og intensjonen er å gjøre oppmerksom på. Veilederne skal ha godt humør, og vi er der først og fremst for å veilede. Men hvis vi opplever at det finnes de som ikke overholder, så vil vi gjøre de nødvendige tiltakene. For hva er viktigst? Det er at vi skal fortsette den fine utviklingen det som er når det gjelder at det blir færre og færre som er smittet. Og så skal vi se på og prøve å bidra med for at opplevelsen skal være optimal. Og være veldig tydelig på at den servicefunksjonen vi har, og ikke pålegg, men at vi skal vise god service og god veiledning. Det som skjer også fra neste uke, det er jo at skolen mer eller mindre åpner for fullt, og det vil Kari si noe om etter hvert. Vi vet at barne- og ungdomsidretten kommende uka kan være i større gruppe og ha nærkontakt. Og reiselivet begynner også å åpne. Det er flere som flyr, og flere åpner opp. Her i Tromsø kommune så har vi åpnet opp for møter med hver enkelt av dere etter avtale. Og så vil vi også i Tromsø kommune med servicetoget åpne opp for fullt. Vi har jo hatt møter fortløpende med mange av dere i løpet av disse 3 månedene som dette har pågått. Så alle disse tingene som nå skjer, det er gjennom å ha en enda mer normal tilnærming til tilværelsen vår. Og at det har gått så forholdsvis fort, vil jeg si, er jo på grunn av oss alle. Vi har alle vært med på dugnaden, vi har holdt avstand, vi har fulgt retningslinjen til Folkehelseinstituttet, vi har hostet i armkroken eller armhulen, som noen sier, det er litt etter hva man måtte ønske. Det er viktig å hoste riktig, og så må man vaske hendene. Så på den måten så vil jeg takke dere alle. Alle har æra for at vi har fått til de lave smittetallene. Trond vil jo komme tilbake til det. Så da gir jeg ordet til unge Bratland først. Vær så god. Ja, god dag. Det er lite smitte i Tromsø. Vi har ikke hatt noen nye registrerte tilfeller siden 17. mai. Det betyr at vi står nå fremdeles med 178 registrerte tilfeller. Vi har registrert 3 dødsfall, og resten er i ferd med å bli frisk. Siste opptelling vi hadde på friske var at det var 2 personer fremdeles som var registrert som har sykdommen. Og det er en veldig god situasjon, og den er jo lik som situasjonen er i resten av landet, og det som gjør at man kan begynne å åpne samfunnet mer og mer, som jeg tror er veldig etterlengta for alle, og som er viktig for å få økonomien i gang. Og så kommer spørsmålet, hvorfor skal vi da likevel opprettholde alle de personlige smitteverntiltakene med håndvask og hygiene når vi ikke har noe smitte å snakke om i samfunnet. Og vi har hatt vår første bølge av pandemien som ser ut til å gå over. Selv om vi har hatt en del som har vært syk, så vet vi at det er en liten andel av befolkningen som nå er immun.
vi egentlig ganske likt stilt sånn som det var før pandemien åpna. Hvis vi åpna opp alt og opplevde som før, så vil det her komme tilbake. Det har vi sett også fra Kina, der vi ser at det kommer smitten tilbake igjen. Den ikke borte, og den vil ikke bli borte med det første. Og vi jo bekymret først for å få små lokale utbrudd. Det skal lite til. Det her en veldig smittsom sykdom. En god del av de som smittet også symptomfri og vanskelig oversikt over. En person inn som smitteførende i en forsamling, og så har det plutselig 5 til 10 syke igjen. Så da få et utbrudd, det skal lite til. Og det gjør at skal vi klare å åpne samfunnet og holde smitten under kontroll, så er vi nødt alle til å ta vårt personlige, være vår personlige smittesjef og ta kontroll på egen smittesituasjon. Og det her vil ikke gå over fort. Jeg tenker vi kan fort se for oss et års perspektiv fremover. At vi skal leve i en situasjon her med våre personlige smitteverntiltak i et år fremover. Kanskje lenger. Kanskje kortere hvis vi er heldige, men det er såpass langt perspektiv vi må ha. Og det er også relativt enkle ting skal til. Verden består smittevernmessig nå av 2 steder. Det er hjemme, og så er det ute. Og hjemme er smittevernmessig en ren sted. Der trenger du ikke å være så nøye, der kan du klemme på folk, der kan du sitte tett. Du bør vaske hendene når du kommer hjem, men inne i hjemme er det ikke noen smitteverntiltak som man trenger å gjøre. Der kan man slappe helt av. Men er man ute, så må man tenke i smittevern. Og det er de enkle tiltakene. Hvis du er syk, hold deg hjemme. Vask hendene, hold avstand og ikke ta på folk. Det er de enkle tingene. Og vi må prøve å få det her inn som en del av vårt levesett. At det her blir en del normal, litt sånn som vi pusser tennene. Altså, det er mye likt en tannpuss. Vi går ikke rundt og er engstelig fra de tennene, men likevel så pusser vi tennene morgen og kveld. Så i tillegg til tannpuss er det noe handvask og avstand en del av vår personlige hygiene i denne hverdagen vi skal ha fremover. Og så får vi se frem til den dagen at dette faktisk går over, at vi får en vaksine, formodentlig at vi kan legge pandemien bak oss. Men selv om at den første bølgen nå er over, så vet vi at pandemien er ikke slutt, smitten finnes fremdeles, og det er fremdeles viktig at vi prøver å gjøre vår innsats sånn at vi kan åpne samfunnet mest mulig og likevel unngå smitte, både for vår egen del og ikke minst for den delen av befolkningen som er sårbar for dette viruset. Takk skal du ha. Ja, som vi hører her så er vi jo på tur tilbake til mer normalisering og mer sosialisering. Og det som han Trond sier om at vi har ingen smitteverntiltak i særlig grad hjemme, men vi har mange ting fortsatt å forholde oss til ute. Det opplever jo politiet i stor grad. Det vil si at når vi skal ut i det offentlige rom, så må vi gjøre oss kjent med de regler som gjelder dit vi skal. Og det er forskjellige regler på et utested, en frisør, et kjøpesenter og så videre. Men min oppfordring til dere som skal ut nå i helga, det er å lese oppslag som er på utestedet. Få med dere det som er satt av informasjon rundt på bordet. Hør på de ansatte hva slags veiledning de gir når de kommer inn dit. Og så samarbeider politiet veldig godt med utelivsbransjen i Tromsø og med kommunen. Og vi har et eget prosjekt som heter Bry deg uteliv, som ble etablert lenge før korona, som vi er veldig glad for at vi har i dag, for det gjør at vi har samarbeidsrutiner. Det betyr også at politiet er rundt på utestedet. Vi snakker med de som jobber der. Vi får tips fra dem hvis det er ting som er vanskelig, hvis det er hendelser som er vanskelig å håndtere. Og det som utelivsbransjen selv sier til oss, det er at de har gjester som blir irritert, som blir sur når de får beskjed om å forholde seg til de plakatene som er satt opp, ikke flytte på bord og stoler. For politiet sin erfaring er at utelivsbransjen har lagt til rette for å følge smitteverntiltakene med avstand og håndhygiene. Så hvis vi klarer å
være, bli glad og fornøyd når vi nå går inn i pinsehelga, og vi fra 1. juni opplever at mer og mer blir åpent, så håper vi at politiet skal slippe å gripe inn i forhold til å måtte pågripe folk, ta dem med inn i arresten eller innbringe dem, fordi at de forstyrrer den offentlige ro og orden. Vi fra politiet ønsker å være der, vi ønsker å være synlige, vi skal være en trygghet, både for de ansatte som jobber på utestedet, men også for publikum generelt. Og da må vi oppfordre til at det, man følger de regler som hvert enkelt utested har satt for sitt utested. Og så er det sånn at det, hvis publikum og gjester ikke overholder de her retningslinjene på utestedene, så kan politiet bli nødt til å gjøre tiltak der og da. Og det kan i verste fall bety at et utested må stenge. Det er jo ikke noe vi ønsker, for vi vet at utestedet ønsker å legge til rette for at det skal bli en god opplevelse for alle sammen. Men publikum kan også være med på å gjøre slik at et utested blir stengt ved å ikke følge de regler som blir satt på utestedet. Men det er da ytterste konsekvens, og det er ikke noe vi ønsker skal skje, og vi håper derfor at det med denne pressekonferansen og med de her anbefalingene, så blir det her en god opplevelse. Politiet ser, og vi oppdaget allerede 1. mai-helga, hvor vi også hadde fint vær, at folk ønsker nå ut, de ønsker å være mer sosial, og vi håper at nå etter hvert som flere og flere ting åpner igjen, så trekker folk tilbake igjen til byen og bruker de lokaler, fordi at de er tilrettelagt, sånn som myndighetene anbefaler at de skal tilrettelegges. Og da håper vi at det blir mindre private fester, for private fester er jo mer uoversiktlige enn de som da er knyttet til utestedene. Så vi har god tro på at det blir en fin pinsehelg, og at det blir fine helger fremover, slik at vi kan fortsette å være sosial, og at vi ikke får noe økning i noe smittetall. Ja, da er det faktisk 11 uker siden 13. mars i dag. Måtte gå i kalenderen og telle uke. Det er 11 uker siden vi lukte døren i barnehagene og på skolene og stengte ned. Nå står vi på en måte i den andre enden av tidslinja og skal etter beste evne prøve å åpne opp igjen og normalisere driften så godt som vi kan, og så langt det lar seg gjøre. Det vil fortsatt være restriksjoner, og skoler og barnehagene våre må sørge for at vi også ivaretar smitteverntiltakene nå fremover. Men dog innenfor noen forenklet ramme enn det som har vært praktisert til nå. Som dere kanskje er kjent med, så vil det komme nye nasjonale smittevernregler for både skole og barnehager nå i løpet av dagen. Jeg var inne og sjekket rett før møtet nå, men det var ikke kommet enda. Så vi venter på dem, og vi får dem da, som sagt, i hende i løpet av dagen. Det som har skjedd er det at Folkehelseinstituttet har laget en modell etter trafikklysmodellen, som de kaller det for, med grønt nivå, gult nivå og rødt nivå, som viser hvordan smitteverntiltak som skoler og barnehager da skal følge. Og det vil hele tiden være den generelle smitteverntilstanden som avgjør hva slags nivå vi skal operere på. Felles for alle disse nivåene, enten det er på det grønne, eller det gule eller det røde nivået, det er det at ingen må komme i barnehagen eller på skolen, hverken voksne eller barn, hvis de er syke. Og alle må sørge for å vaske hender og ha god hostehygiene. Det er liksom grunnmuren, uansett hvor du er i den modellen. Denne modellen synes vi er bra. Den er fleksibel, og den gjør det mulighet for oss å tenke langsiktig. Og i dag så er det jo sånn at vi praktiserer det røde nivået. Og nå skal vi bevege oss i modellen ned til gult nivå. Det er det vi skal jobbe for.
Og vi har også fått signaler om at når vi nå skal gå i gang og planlegge nytt skoleår som starter i august, og nytt barnehageår som starter i august, så skal vi planlegge for gult nivå. I og med at denne veilederen skal gjelde fra den 2. juni, altså tirsdag nå etter pinsehelga, så har kommunene fått muligheten til å bruke litt mer tid på å få det her implementert. Sånn at for Tromsø sitt vedkommende så er det sånn at vi kommer til å gå over fra rødt til gult nivå så raskt det lar seg gjøre. Og vi har sagt til våre skoler og våre barnehager at 8. juni så skal alle være på gult nivå. Det vil si at de som har behov for å bruke dagene til å planlegge og få sette i stand ut- og innområdet i henhold til nye rutiner, de kan gjøre det. Og så er det viktig for oss at når vi nå går fra rødt til gult nivå, så må vi ha god dialog med de involverte partene, sånn at vi er veldig tydelige til våre ledere at de må involvere de ansatte gjennom tillitsvalgte og verneapparatet, sånn at vi får forankret de tiltakene vi gjør på en god måte. Og så må vi heller ikke glemme at her er det foreldre som må trygges, og de har sine organer gjennom FAU i skolen og samarbeidsutvalget i barnehage, og de må også være med og få god orientering underveis om hva vi gjør. Vi må skape trygghet for at det er bra å være både i skole og barnehage og trygt å være der. Alle foreldre i Tromsø får informasjon fra sin skole eller sin barnehage, som er tilpasset de lokale behovene og hvordan de nye reglene skal praktiseres der de er. Og det betyr at det kan fortsatt være noen lokale forskjeller mellom barnehager og mellom skoler i kommunen, fordi at vi er forskjellige. Sånn at dette får dere informasjon om. For en del skoler og for en god del elever, så vil kapasiteten i forhold til dette med skoleskyss være en begrensende faktor i forhold til å kunne komme tilbake til en normal hverdag. Og Troms Fylkestrafikk, som står for skoleskyssen, de melder om at de har en begrenset transportkapasitet. Og jeg har fått beskjed om at det ikke er noen signaler gitt til dem om at det kommer opp mykninger når det gjelder dette med kollektivtransport. Så det betyr at man ikke kan sette på hvert et sete i bussen, men annet hvert sete, og så videre. Og det betyr noe for skoleskyssen. Så Fylkestrafikk, de beskriver situasjonen sånn som den er akkurat nå, at de er på smertegrenser. De klarer ikke å levere egentlig det de skal. Og det betyr at skolene våre, når de planlegger nå, så må de ta høyde for at det er redusert skysskapasitet, og det kan bety at ikke alle kan være på skolen hver dag fra den andre i sjette allikevel, fordi at det er den type begrensninger. Og det gjelder jo selvfølgelig alle distriktsskolene våre, så det gjelder en god del byskoler som Rein og Tromstun og Kvalesletta, for eksempel. Så til slutt så vil jeg si at når det gjelder barnehage, Så vil vi oppfordre foreldrene nå, når vi nå øker åpningstida, for at det ikke skal bli for stort trøkk, og for at vi ikke på en måte skal provosere denne smittesituasjonen, så vil jeg oppfordre foreldrene som har mulighet til å kanskje levere litt senere på morgenen og hente litt tidligere på ettermiddagen, til å gjøre det. Og så gjør vi også oppmerksom på at ikke for at vi ikke ønsker, men fordi at vi ønsker færrest mulig, minst mulig trafikk inn i barnehagene, så tenker vi at en av foreldrene oppfordres til å bringe og hente. Da ønsker jeg dere en god pinse, og så ønsker vi også alle elevene og ungene i barnehagene velkommen tilbake. For fullt. Takk, Kari Henriksen. Da skal vi åpne for spørsmål, og skal ordfører Gunnar Wilhelmsen også komme tilbake. Spørsmål fra media, og da beveger vi oss med disse her stangmikrofonene til de som media ønsker å snakke med. Første spørsmål til Kari Henriksen, og hun har en mikrofon. Kan du si litt om, du sa at det ville være gult nivå, tror jeg, fra høsten av.
Hva betyr det i forhold til normal situasjon? Hva er forskjell? Ja, det betyr at vi må ha økt fokus på dette med smittevern. Men vi kan fortsatt holde klassene hel. Vi kan fortsatt ha hele avdelingen i barnehagen samlet. Men vi må begrense voksenkontakten. Færrest mulig voksne som har kontakt med hver gruppe. Sånn at det vil begrense mulighetene til å organisere skoledagen og barnehagedagen sånn som vi egentlig ønsker å ha det, ja. Men så er det sånn at man nå fra neste uke er åpne for at man kan ha full skole. Kan du si litt om hvordan foreldrene skal forholde seg til denne informasjonen? De får informasjon fra sin skole. Som jeg sa i sted, det kommer til å være litt sånn forskjellig fra skole til skole og fra barnehage til barnehage nå i starten, fordi at vi skal fase oss inn til full drift. Og de får nødvendig informasjon fra sin skole eller sin barnehage, fordi at organiseringen vil være litt ulik rundt forbi. Tror du at da, kan du kort si noe om er det sånn at Tromsø kommune nå er smittefri? Teknisk sett smittefri vil jo være det øyeblikket at vi ikke har noen registrert smitta. Hvis det fortsatt er sånn, så vil vi nok være der i løpet av 1-2 uker. Som sagt, på mandag hadde vi en opptelling og fant 2 som fremdeles er isolert på grunn av smitte. Så er det jo så at det ene er hva vi har registrert, det andre er hva som faktisk finnes av smitte. Det vet du ikke helt, og det er en situasjon som nok stadig måtte, er litt sånn i endring. Men om kort tid regner jeg med at hvis det kommer noe nytt utbrudd, så vil vi kunne registrere som smittefri. Hvor mange er det som blir testet nå i kommunal regi? Ja, det tør jeg ikke helt å se. Vi har testet rundt 60 per dag nå over flere uker. Nok så stabilt tall. Sånn at vi, og det kan være flere som har testet flere ganger også, så hvor mange personer vet det ikke helt. Men vi kjører en ganske stor sånn testaktivitet og prøver å teste på relativt lav terskel og vid indikasjon. Er det sånn at alle som hoster litt kan bli testet? Ja, det er jo selvfølgelig alltid en eller annen grense der. Men hvis man er lett forkjørt over et par dager, så noe som ikke går over, bare sånn helt umiddelbart, så anbefaler folk å ta kontakt og bli vurdert for testing.